Hei hei, da var det tid for en innkjøpsvideo. Noen dager siden så var jeg på shopping med Birgitte og Emilie, og jeg endte opp med å kjøpe en del ting. Og siden en innkjøpsvideo har vært litt etterspurt i det siste, så tenkte jeg bare å vise dere det nå. Så da begynner jeg med det første jeg kjøpte, og det var faktisk det første jeg kjøpte med det nye Visa-kortet mitt. Emilie måtte gi meg en sånn instruks på hvordan man brukte det og sånn, og det var utrolig spennende. Så denne fikk æren å være det første jeg kjøpte, og det er en BB Cream fra Garnier. Jeg kjøpte den her i Light fra D-farge 2, og jeg har den i fjeset mitt nå hvis du lurer på hvordan den ser ut. Og jeg er ganske fornøyd med den, han er ganske naturlig, så jeg er glad jeg kjøpte den. Den koster 100 kroner på Hennes Møres. Jeg skal prøve å si prisen på alle tingene jeg husker, men tilgi meg hvis jeg ikke gjør det. Da får du finne ut av det selv hvis du er interessert i det. På Vita kjøpte jeg Ice Drops, disse koster 12 kroner for hver, og jeg kjøpte egentlig tre på den. Det var sånn tilbud som var 2 for 3, men jeg ga den ene til broren min, så jeg kjøpte en blå og en grønn. Disse liker jeg veldig godt. Og på Vita så kjøpte jeg også Hydra Color. Det er på en måte en blanding av en leppestift og en lipsil, og jeg elsker disse to death. Jeg vil ha alle sammen. Jeg tror de koster rundt 40 kroner. Super billig, og jeg elsker det. Jeg skal snakke mer om favorittfargen min i aprilfavoritter som kommer ut i slutten av måneden. Og det siste jeg kjøpte på Vita, det var denne Heat Protecten fra Lee Stafford. Den tror jeg kostet 119 kroner. Og ja, jeg får så dårlig samvittighet når jeg glatter å funne håret uten Heat Protect, så trengte den her veldig sort. Jeg kan vise deg hva jeg kjøpte på Lindex. Og jeg kjøpte denne veldig fine her. Jeg gleder meg til å bruke den til sommeren. Det er en, hva heter det da? Tube-BH. Bandeau. Og jeg elsket stoffet og fargen, og jeg gleder meg til å bruke denne under en gjennomsiktig bluse eller noe sånt. Jeg tror det blir utrolig fint til sommeren. Gleder meg veldig til å bruke den. Og på Lindex så falt jeg også for dette par med sokker. Tyr på når ankeren minner meg om havet, så minner meg om Finn Go Dare fra The Hunger Games. Og kanskje på noe oransje. Minner meg om Pida, på noe oransje. Egentlig sprang til Pida, så har sikkert noe med det å gjøre. Uansett, da trenger jeg sokker på noe. Sokkerne mine forsvinner hele tiden. Er det bare meg som har det sånn? Åja! Oh, og denne kostet 100 kroner. Og jeg tror denne kostet 60 eller 70 kroner. Og jeg så bare også på Gina Tricot, og der kjøpte jeg denne. Jeg kjøpte denne t-skjorten her, et utrolig fint mønster, jeg likte utrolig godt. Den tror jeg kostet 149 kroner, det er ikke så ille. Mønsteret er utrolig fint å bruke til sommeren. Jeg brukte den faktisk i dag er det vår, og det er utrolig fint der ute. Jeg var også på Big Book en liten tur, hvor jeg hadde en tilgodelapp der. Og da kjøpte jeg denne rosa hettegenseren, med verdens fineste farge og verdens fineste stoff. Den kostet 299 kroner, og jeg angrer ikke på at jeg kjøpte den på grunn av stoffet. Det er nydelig, og jeg trenger hettegensere, så ganske glad for det innkjøpet. Og det siste innkjøpet, og den jeg ble mest fornøyd med, det er denne shortsen her. Oh my god, for en fin shorts. Som du kan se, så er ikke han helt sånn denim shorts. Han har på en måte striper nedover her, og det liker jeg utrolig godt. Fineste shortsen. Den gleder jeg meg også til å bruke til sommeren. Han er på en måte litt high-waisted. Og det liker jeg utrolig godt. Og jeg skal definitivt begynne å gjøre disse innkjøpsvideoene oftere. Hver gang jeg er ute og shopper, hvis jeg kjøper en del ting, hvis jeg ikke bare kjøper sånn 1, 2, 3 ting. Tusen takk for at du så på videoen. Ikke glem å gi videoen en thumbs up hvis du liker disse videoene her. Da snakkes vi senere. Ha en fin dag videre. Ha det bra!